Hei, og velkommen til Karinas sunne kjøkken. I dag så skal jeg lage noe som jeg elsker. Jeg skal lage gnocchi. Det er italienske potetdumplings. Men jeg skal lage det på en mye sunnere måte, slik at jeg kan nyte det oftere. Jeg skal nemlig lage søtpotet-gnocchi. Nå har jeg da 300 gram med søtpotet-puré. Så skal jeg ta oppi 2 teskjeer med malt linfrø. Fungerer jo som bindemiddel. Gir masse antioksidanter, sunt fett og også fiber. Så skal jeg ha litt salt. Jeg tar en halv teskje med Himalaya-salt. Så bruker jeg rett og slett en gaffel. Og da er det viktig at du har bakt søtpoteten godt og lenge. Så det som jeg gjør, jeg skal ta ca. halvparten av mitt speltmel først. Men det som er tingen er at søtpoteter inneholder mye mindre stivelse enn den vanlige hvite poteten. Og dermed så blir denne her deigen mye fuktigere enn en vanlig gnocchi-deig. Så det som jeg rett og slett har gjort for at det skal bli greiest mulig når vi har en klissete deig å jobbe med, jeg har rett og slett kjøpt sånn engangskakekremposer som du får tag i alle kjøkkenbutikker, til og med noen matbutikker. Så har jeg kokende vann her med litt salt, sånn som det. Jeg klipper rett og slett min gnocchi rett opp i vannet, sånn som dette. Pass på at de ikke blir alt for store. Og deigen er såpass klissete at du må rett og slett ha en saks. Det fungerer svært dårlig med kniv. Og så når gnocchien er ferdig, så flyter de opp til toppen. Det tar ca. 2 til 4 minutter, litt avhengig av størrelsen på gnocchien din. Som sagt, du kan fint spise gnocchien bare rett ut av gryta, som du har bare kokt. Men jeg elsker å pannesegle, spesielt søt potet-gnocchi. Så det som jeg skal ha er litt olivenolje i panna. Og så skal jeg rett og slett ta gnocchien over, og så ta den fine lyden. Så må du la de ligge noen minutter på samme side uten at de snur de, sånn at de får den her fine karamelliserte skorpa. Så det som jeg skal gjøre, jeg skal ta rett og slett gnocchien min oppi en skål. God kaldpresset extra virgin olivenolje. Så skal vi ha litt sitronsaft. Sånn. For den syren sammen med det søte gjør så godt. Og så må vi ikke glemme litt sitronskall. Jeg lover deg at det blir så friskt og godt. Sånn. Og så selvfølgelig litt Maldon havsalt over. Litt pepper. Eventuelt litt parmesan hvis du spiser det. Så godt. Ta meg rett tilbake til Italia.